Tingling kommer snart med sønnene dine. De begynner tidlig med restinga. Ja. Tingelingling. I går var de her 5 uker. Så jeg tenkte vel å forhåndsregistrere dem i kvellinga. Tormammen. Du skal hete Troy i det daglige, du. Som bror din heter i stamtavla. Men det blir likevel 2 Troyer. Hun skal kalle han for Troy i det daglige. Hun som skal ha han. Hvis det blir han, da. Troy er jo et nydelig navn, da. En god kriger. Falt en av våre, eller hur? Ja, kom. Jeg ble så glatt på gården og sklei. Se hvor brei han er. Så brei bakken. Det her kom vaksen med bulldozer. Ja. 2 kraftplugger. Ja, Tingeling, nå skal vi få dem inn. Nå skal vi stoppe.